Hey. Hey there. Hey. Det er mandag I dag. Det har vært en sånn litt rar dag. Hatt hjemmekontor I dag. Vi skulle ha inn og ta blodprøver av Oscar for å sjekke om han sånn som meg og celiaki. Så det har vi fått gjort I dag. Check. Han var en sånn skikkelig champion på blodprøvingen. Vi tok og festet sånn, hadde tatt sånn embla-plaster på beinehånden hans, eller I albuen, eller I, ikke albuen, jo, I albuen. Men det var liksom, det var ikke noen gode blodårer på den armen som ble stikket på andre armen, så vi stod ikke den armen uten. Men det var litt dyrt sånn, jeg synes ikke det var så godt, men det overraskende bra, altså. Så det flinke gutt, absolutt flinke gutt. Så nå har jeg fått melding at klokken ville vært inn på Torbjørnsen på lørdag. Den var ferdig, så da skal jeg gå og hente den. Det ble bare en halv arbeidsdag I dag, men det var så greit. Reiser Oslo må tid litt, heller. Så da gjør det tirsdag, onsdag Oslo, torsdag skal jeg hjemme og passe Oscar, for da lille han blir opp, og fredag på en halv dag. Så det ikke lenge til permisjonsdagen. Tilbake. Nå går analogt digital lyftig, riktig. Åh, det godt å få han tilbake igjen. Åh, det liksom, det har følt litt sånn. Det har følt litt rart ikke å ha noe på. Det har følt litt rart ikke å ha noe på håndleddet, så det var godt å få klokken tilbake. Så da, kjører vi hjem, rekker vi oss før kurven starter.